Hei, velkommen til en ny video. I dag skal jeg prøve å snakke norsk. Håper du liker det. Jeg skal starte med min Benefit Professional Primer. Jeg prøver å spre det over ansiktet mitt. På foundation bruker jeg The Ordinary Full Coverage Foundation. Jeg bruker en beauty sponge. Neste er en concealer. Jeg bruker Maybelline Age Rewind. Legg den på deler der du vil highlight ansiktet ditt. For contour bruker jeg Fenty Beauty i skyggen Truffle. Jeg bruker en børste for å blande den inn. For øyenbrynene mine jeg bruker L'Oreal Unbelievable. Jeg la litt på brynene mine og spredde den med en tynn børste. Og ved å bruke en spoolie vil jeg pusse excess. Etterpå jeg satte et setting powder under øyet mitt. For øyenskyggen min bruker jeg Makeup Meccas. Jeg vil begynne med farger Threesome og Extremes. Og legge det over hele øyelokkene. Og ta fargen Lukewarm og bland den på krisen. Ta de samme fargene og legg den på under eye. Børste av setting powder etterpå. Og bruker et konturpowder vil jeg konturere nesen. For min blush bruker jeg Makeup Meccas Smoking Hot Palette. Ved hjelp av en eyeliner vil jeg tightline øynene. Og jeg vil også bruke denne Maybelline eyeliner for å line øynene mine. For min mascara jeg bruker Maybelline Sensational Mascara. Jeg bruker en magnetisk liner for mine falske øyevipper. Jeg lining leppene mine med en mørk farge. Og jeg bruker denne røde leppestiften fra W7, heter Lip Service. Og til slutt spray ansiktet ditt med en setting spray. Dette er de magnetiske vippene mine, og de er veldig enkle å bruke. Jeg anbefaler det. Takk for at du ser på denne videoen. Jeg håper du liker det, og ikke glemme å abonnere på kanalen min.